I dag skal vi anbefale en serie som sendes på NRK Super. Og NRK Super en TV-kanal som rettet mot barn og ungdom. Og denne serien, som Kråkeklubben, den rettet mot yngre barn. Yngre barn. Så det ikke sikkert at du som voksen kommer til å synes at det så spennende å se på. Men det jeg liker med det da, at han, Christer, som det han vi ser her. Ja, han programleder. Han egentlig en fotballspiller. Ja. Men du vet ikke det fra dette, du vet det bare, han snakker av og til om noe med fotball eller noe sånt, men det veldig lite. Ja. Men han bare så, jeg synes han så en god person han også. Ja. Det ikke sånn at du føler at han later som. Nei. For det det blir slitsomt å se på når de later som. Mm. Og så Kråka en sånn hånddukke. Og etter, jeg tror, mange år så gikk det opp for meg at Kråka ei jente. Oh, ja. Jeg vet ikke hvorfor, jeg bare så for meg at det var en gutt, men det en jente. Ja. Men det har ingenting å si. Nei, selvfølgelig. Men de har en dynamikk, og de utforsker mye. Så igjen så det med å utforske naturen og utforske ting, og så har de forskjellige oppgaver de skal løse. Så det mye ordforråd som man kan få med seg, og mye læring også. Ja. Men det for litt yngre barn, så det ikke sikkert at voksne kommer til å klare å se på så mye. Ja. Det kan hende at noen av de andre litt bedre, men hvis du trenger mengde. Ja, de har mange sesonger, eller? Ja. Så mye. Ja, mange sesonger. Det ikke alltid Christer som programleder, men det og så det forskjellige barn som med, og så videre. Men jeg bare føler at hvis du vil ha mange forskjellige ting å se på, og vil få mengde som du hører på, så dette en helt grei serie å se på. Mm. Veldig hyggelig. Og her igjen så får du nok litt norsk kultur. Ja. Veldig mye norsk natur, men også litt norsk kultur. Her ja. Ser vi at det en episode som handler om en skitur. Ja. Men for eksempel den med blomster. Det noen ting som du kan bare spole forbi, hvis det litt for barnslig. Litt for barnslig, ja. Hva spiser fugler om vinteren? Ja. Fem ting som har ordet kråke i seg. Ja. Så noen av de er litt for kjedelige, litt for barnslige, så noen ting veldig gode. Så ja. Det noe som man kan utforske litt hvis man har lyst. Ja, så det det er Kråkeklubben, som vi anbefaler at du i hvert fall sjekker ut ja. På NRK Super. Ja.